Programmet presenteres av Scandic og Norsk Tipping. Hjertelig velkommen til en ny episode i Neste Generasjon. I dag har vi fokus på langrenn, og det junior-VM-mønstringsrennet på Sjusjøen som står i fokus. Velkommen skal dere være. Her står det mye på spill. Fantastisk vær, men kaldt her på Nattrudstilen i dag. Det gode minus 12. Det blir en kald opplevelse for langrennsløperne. Vi har tatt en prat med Jon Rolf Skamo Hope. Jon Rolf, hva tenker du om dagen i dag? Ja, det blir en tung tomil. Vi har gått to tøffere enn før nå, så det bare å skryse ut de siste kreftene den har. Og lykke til. Takk. Først ut gutta, og det 20 kilometer med skibytte som står på agendaen, og dette også en av øvelsene som de heldige utvalgte skal delta i under junior-VM da, litt senere i sesongen. Veldig viktig å prestere her på Sjusjøen. Har man tanker om å gå denne VM-skiatlonen? For ja, det blir ikke gått så veldig mange av disse skiatlonene gjennom en sesong, så ja, da det viktig å trå til. Ja, altså skiathlon da, det 20 kilometer med skibytte, så det først så det jo da klassisk, og så det friteknikk etterpå. Og du skal også beherske to teknikker for å prestere da i et renn som det her. Det er helt klart. Nå har de gått en sprint og et distanserenn i forveien under denne VM-mønstringen. Thomas Helland Larsen stakk av med sprinten, mens Jørgen Lippert da fortsatte sin fantastiske start på sesongen etter seieren på Gålå også, med seier i distanserennet. Så mye lå nok på skuldrene til trøskenløperen, og var definitivt en av favorittene foran denne skiathlonen også. Ja, vi ser tidlig i løpet så feltet stort sett samlet her. Litt sprekk blir det selvfølgelig. Det utvilsomt mange talenter i norsk langrenn, og en av de som ikke på landslaget, det Jørgen Lippert. Han har vi tatt en prat med. Hei, jeg heter Jørgen Lippert. Det største jeg har vært med på nå nordisk førsteåret, hvor jeg tok gull på sprint klassisk. Mitt forbilde Petter Northug på grunn av hans råe egenskaper som passer moderne langrenn. Min heiagjeng mine foreldre og familie og venner. Det betyr veldig mye for meg, fordi de med meg hele veien og støtter meg uansett hvordan jeg gjør det i sporet. Mine mål for fremtiden å kjempe helt til toppen og kjempe om gull i både OL og VM. Ja, Jørgen Lippert han har hatt en fantastisk sesong så langt, med gode resultater altså på Gålå, og fortsetter da å gjøre det godt her på Sjusjøen. Og nå har vi kommet godt i gang da med denne første delen av denne skiathlonen. Det altså 10 klassisk de går først, og fortsatt så det et ganske tett og godt og samlet felt. Noen interessante observasjoner her. Kunne se at start nummer 5, Philip Fjell Andersen, har slippt en del meter. Der har vi Fjell Andersen der, den tidligere skiskytter. Ja, han går kanskje litt skiskytting fortsatt, men som junior landslagsløper så det vel langrenn da som i fokus. Da kommer Jørgen Lippert da i tet med Thomas Helland Larsen til venstre for seg inn til skibytte da, så får vi se hvordan dette her går. Ja, da har de altså gått halvveis. Nå byttes det til fri teknikk, og nå det en ting å være god på klassisk, men nå skal man også prestere i fri teknikk da.
og vi ser, det er godt samlet felt her. Det er ingen som stresser nevneverdig da med å få byttet disse skrinene. De tar ingen sjanser her, og ting går stille og rolig for seg. Vi så Jørgen Lippert var faktisk først ut fra skibyttet. Gjorde en god jobb der da, så får vi se. Ser ut som han setter fart ut fra stadion her også. Ja, det blir ganske bra strekk nå. Her har vi han da. Har en ørliten luke ned til andre og tredje mann. Skal jo ut i en ganske krevende sløyfe nå på 2,5 kilometer. Og vil jo komme inn igjen da til runding. Og ja, det blir spennende å se hvordan dette her utvikler seg nå. Ja, det er en, det må vi jo ta med, Magnus, at Nattrudstilen er en utrolig bra skiarena. Det har vært og gått mange store og internasjonale løp der også, så det er ikke noe dårlig, og vi ser tidlig i sesongen også hvor bra forholdene også er. Tilbake inn mot runding igjen, så har det utkrystallisert seg en tre juniorlandslagsløpere. Det er Jon Rolf Skamo Hope som ser ut til å ha satt fart på denne runden. Men vi har også nummer 10 der, som er Vegard Sivertsgaard, da, nummer 10, som har hengt seg på der. Det er sterkt det da, av Ål Niel-løperen. Fører jo faktisk an denne gruppa her nå foran Håvard Moseby, Jørgen Lippert, Jon Rolf Skamo Hope og Thomas Helland Larsen. Og så blir det litt krabb og babb her. Oi. Et aldri så lite uhell. Han mister verdifulle sekunder der. Håvard Moseby som først går ned der, og så eller, kanskje Thomas Helland Larsen litt uoppmerksom der, og tråkker vel på sine egne ski og går ned han også. Men ja, de skal vel ha muligheten til å kunne hente dette inn. Ja, heldigvis, eller heldig for dem da, så var det jo nedoverbakke rett etterpå der, som det er mulig å skli inn noe selvfølgelig. Og her får de litt drikke, viktig det, når man er ute og går 20 kilometer. Jon Rolf Skamo Hope fortsatt i front, og det ser jo ut til at det nå har etablert seg en trio foran der. Jørgen Lippert og Thomas Helland Larsen var den siste som hang på der, og så var det jo da Vegard Sivertsgaard som lå litt i ingenmannslandet. Og Harald Østberg Amundsen i den tredje gruppa som er der, og her er Håvard Moseby, så det har blitt avstander her nå. Ja, det har det altså. Det er tydelig det. Vi er jo inne på, kall det oppløpet da. Vi er i siste del av denne 20 kilometeren. Det er klart det er mange som begynner å merke det nå. Men ja, den trioen i front med Jon Rolf Skamo Hope holder jo ganske bra sammen. Er det kanskje Thomas Helland Larsen som har det tøffest akkurat nå? Jørgen Lippert ser jo bra ut. Ja, de ser bra ut, disse to. Alle tre for så vidt holder jo å følge. Det er fjerdeplassen da, enn så lenge. Ja, Sivertsgaard holder koken foreløpig. Og her er det Harald Østberg Amundsen som drar dette feltet, og ser det ut som det er Håvard Moseby som er på vei opp til denne gruppa. Det er sterkt, for han hadde en god luke bak der også. Ja, her ser vi. Det er flere som har fått det litt grann tungt nå. Men her kommer Philip Fjell Andersen, altså, han som vi så var langt bak på klassisk delen. Ser ut til å ha virkelig fått opp dampen her nå. Kanskje var det litt dårlig ski i klassisk delen, det kan det jo fort være. Ja, det er jo to forskjellige skipar selvfølgelig. Det er to forskjellige ski som skal smøres, og det kan være store utslag på det selvfølgelig. Vi nevnte innledningsvis da, at det er ganske så kaldt her også, så det er tørt føre. Nå går det hardt for seg her nå inn mot de siste kilometerne. Harald Østberg Amundsen har virkelig satt fart. Ja, ingen av de ønsket å ta noe drikke nå, vil ikke miste verdifulle tiendeler og sekunder nå på å ta seg drikke. Det er jo litt sjansespill også det da, selvfølgelig, hvis man er helt i kjelleren og velger å ikke ta noe drikke, så er det lettere å miste det. Men det ser jo unektelig bra ut da, med denne trioen i tett. Men Østberg Amundsen har virkelig fått fart på skia her nå, og ja, Håvard Moseby henger også bra med her. Ja, det blir spennende. Det kan jo samle seg dette her faktisk.
Ja, det er ingenting er ferdig. Det er, ja, så ut som det var nesten litt knuffing der, men det gikk bra. Inn på oppløpet her nå. Ja, hvem er det som er sterkest på oppløpet? Thomas Helland Larsen som ser ut til å ha kontroll på dette her. Har, ja da, det blir en førsteplass på Thomas Helland Larsen. Andreplass på Lippert. Jon Rolf Skam og Hope da, som tar tredjeplassen her. Sterkt renn av de tre gutta da, som klarer å holde det jagende gruppa her, med Håvard Moseby da, som har våknet litt opp fra de døde, og Harald Esper Amundsen. Men se der, Philip Fjell Andersen altså, går et fantastisk renn i denne skøytedelen, og går seg opp ja, definitivt godt innenfor topp 10 der, Philip Fjell Andersen. Thomas Helland Larsen, to av tre mulige, hva sier du til det? Nei, det var liksom, nei, det er en fantastisk åpning på sesongen. Det er jo, jeg hadde liksom hatt det litt tungt før jeg kom hit, og så prøvde jeg å bygge opp en liten form på en litt for kort tid kanskje, og så skjønte jeg på fredagen at jeg klarte det, og så, men det var et tungt løp i går, og så løsnet det selv meg i dag, så det er utrolig godt å ta med seg når du skal ta juleferie. Fortell litt om hvordan du opplevde denne skiathlonen i dag. Nei, det var en opplevelse jeg ikke har hatt så mye før. Det var mye tull. Jeg hadde bestemt meg for å gå taktisk i dag, spare krefter, og så ble det egentlig, jeg fikk det akkurat som jeg ville sånn taktisk sett på klassisken. Nei, jeg må jobbe litt med bakkene, fordi jeg sliter i bakkene, så prøvde jeg tidlig inn i bakkene. Klarte meg bra, og så når vi kom ut på skøytinga, så var jeg langt oppi der. Men jeg fikk et tryn og havnet litt bakpå og slapp mye, men jeg klarte å hente inn, for det var, jeg hadde god grip på skia. Og jeg spør vel et par ganger, og det var en brutal 20 kilometer, men jeg var bestemt på at hvis jeg klarer å henge meg opp siste bakken, så skal jeg ta det. Jeg var vel 20 meter bak på toppen, og da klarte jeg å glide inn og holde ryggen til siste flata her. Hvor mye betyr det å få fullklaff når det virkelig gjelder her, da, med tanke på VM også? Nei, det betyr jo veldig mye, fordi jeg kan slippe ned skuldrene nå, og trenger ikke prestere så bra på Beito som, altså det er jo klart jeg skal gå fort på Beito, men jeg ønsker jo nesten nå ønsker jeg fokus på VM, og det er det som er målet i år. Og Beito ligger kanskje litt dårlig til sånn, med tanke på den formtoppingen der, så det kan hende ikke bli helt toppform på Beito, men det passer jo bra nå som jeg har prestert her, så trenger jeg kanskje ikke ha det heller, og det betyr mye, og så er det mye lettere å gå inn igjen i en helg som det med senkede skuldre og utenfor mye press. Så som sagt, det blir en god jul. Jeg gratulerer så mye. Tusen takk. Jørgen Lippert, det der ble rett og slett som en skiathlon skal være. Det ble dramatikk til sist og slutt. Fortell litt om hvordan du opplevde dette her. Nei, det var som jeg forventet, hardt på klassisken. Det ble kjørt hele veien, så folk datt av. Og så kom jeg bra inn i skibytet, var rask der og kom bra ut, satt litt fart. Og da ble jeg litt smålyker nedover, og så satt Jon litt fart, og da sprakk det opp, og så ble vi tre stykker her til slutt. Og det var ikke helt sterkt på slutten, men ja, jeg var fornøyd. Dette må vel være en billett til VM, spesielt med tanke på den sesongstarten du har hatt, med seier på Gårdå og seier her i går også. Ja, absolutt. Jeg håper VM er innenfor nå, men for å gjøre en OK-figur på Beito, så tror jeg det blir bra. Hvor mye betyr disse resultatene for deg? Altså med tanke på den sesongen du kanskje hadde litt i fjor også? Nei, det betyr vanvittig mye. Det er lenge siden jeg leverte her på distanse, så det er ekstremt deilig å få tilbake for det jeg gjorde i sommer og høst. Gratulerer så mye, og vi gleder oss til en spennende fortsettelse. Tusen takk.
Fra noen glade gutter så går vi over til 10 kilometer med skibytte for jentene. Før vi gir dere det rennet, så har vi tatt en prat med Konnerud-jenta Tiril Liverød Knudsen. Tiril, hvordan skal du få følt opp det løpet i går i dag? Nei, vi får bare prøve så godt som mulig å gå et godt løp. Da. Det er jo 10 kilometer, det er litt lengre enn 5, så vi kan ikke holde det tempo, men ja, prøve å disponere bra. Ja, Tiril må vel anses å være en av favorittene hun også, men det er også sterke andre navn i dette ganske store feltet. Ja, det er en del. Hedda Østberg Amundsen, som vi ser der, har gjort det bra denne sesongen. Ikke minst Kristine Stavås Skistad kommer faktisk fra samme klubb som Tiril Liverød Knudsen. Og så har vi jo noen juniorlandslagsløpere her også da, i Lone Johansen og Mathilde Myhrvold blant annet. Men det er Tuva Bakkemo og Hedda Røsberg Amundsen som setter fart ut fra stadionet her nå. Nora Ulvang er også, ja, Nora er faktisk helt i tet der. Ja, det er som vi har vært innom da, det er først 5 kilometer klassisk, og deretter er det 5 kilometer med fri teknikk. En mil bør gå ganske radig unna dette her. Ja, du ser det har blitt satt fart allerede fra start her, for dette feltet har virkelig sprukket opp allerede. Ja, det ser ut som det er noen tunge ben i bakken her, men det er vel Nora Ulvang da, som har tatt føringen. Hun har jo et navn å leve opp til, vi har vært innom det tidligere. Hun er jo datter da, av Vegard Ulvang. Av juniorlandslagsløperne her, så er det Mathilde Myhrvold som lå litt på hælene der, og det er også Kristine Stavås Skistad, så det ser vel ikke ut som det sitter helt for juniorjentene. Kun Lone Johansen som sitter bra med forløpig, mens det er Tuva Bakkemo nå som har satt fart oppover bakken her. Ja, du nevnte Skistad. Hun hadde jo en imponerende tredjeplass i seniorsprinten faktisk under Norges Cup på Gålå, så hun har jo hatt en fin start på sesongen allerede, selv om hun sliter litt her i dag. Ja, definitivt. Spennende jente det nå forløpig i sprint da. Og her ser vi de kommer inn til skibytte da, etter gått 5 kilometer klassisk. Lone Johansen først av jentene i dette feltet. Tuva Bakkemo er der. Nora Ulvang, Hedda Østberg Amundsen, Mathilde Myhrvold og Skistad er ikke så veldig langt bak der. Julie Bjærvik Drivenes er også der. Kanskje en løper som kan overraske litt her i dag? Ja, vi så jo skibytte blant gutta. De stresset ikke. De ønsker jo ikke å gjøre noe feil her. Vi får se nå hvem som er rasket på dette skibytet, hvem som kommer først ut av gruppene her, ja. Ja, Lone Johansen først ut. Nei, så mister staven. Oi, ja, det mister hun verdifulle meter på. Skistad, det er ikke mange sekunder opp der, så hvis hun har litt saft igjen i beina nå, så kan det jo kanskje være lurt å bare få tett av den luka opp med en gang, men det ser ut som det blir satt fart med en gang ut fra stadion her også. Ja, det kan vel også være at friteknikk da er mer øvelsen til Skistad. Tiril Liverød Knudsen som fører gruppa. Ja, her blir det et stavbrek. Det er Skistad som faktisk tråkker på staven her. Ja, Nora Ulvang der som gikk så bra i den klassiske delen da, som ja, mister dyrbare sekunder opp her nå. Ja, det var kjedelig. Da faller hun fort litt mange meter bak, altså vi vet jo at dette er kun 10 kilometer, det er kun 5 kilometer sløyfe da, når de går denne friteknikk-delen. Nå ser det ut som det begynner å sprekke opp litt der, Tuva Bakkemo og Hedda Østberg Amundsen, og så var det også Julie Bjærvik Drivenes da, som måtte slippe noen meter. Vi får se hvordan det her utarter seg til neste punkt. Det er vel såpass langt bak nå, Skistad, at hun realiteten ikke har noe mulighet på en seier, hvis ikke noe helt spesielt skulle skje, selvfølgelig. Nå er det Tiril Liverød Knudsen, Julie Bjærvik Drivenes, Lone Johansen, Tuva Bakkemo. Ja, vi ser det har samlet seg litt. Ja, det har samlet seg. Dette er duket for en høydramatisk avslutning, slik det står nå i alle fall. Mathilde Myhrvold ser ut som hun er ganske på limiten nå. Det kan fort bli et spurteoppgjør, dette.
Det er noen tunge ben her også, som vi ser. Men de har vært rundt en tung runde nå, og ja, nå ser vi det har blitt litt mer avstander igjen. Og inn på stadion her, Tiril Liverød Knudsen først. Ja, det er en kamp mellom disse tre da. Men det er vel Lone Johansen som har dette under kontroll, og kan kruse da inn til seier i 10 kilometer skiathlon, eller skibytte om du vil. Julie Bjervik Drivenes da, tar en ganske overraskende andreplass her. Veldig sterkt av jenta fra Lommedalen. Mens det var Tiril Liverød Knudsen da, som gikk inn på en tredjeplass. Og der kom Mathilde Myhrvold, Tuva Bakkemo. Vi hadde jo også Astrid Stav inne på en fjerdeplass. Mens vi her ser Stavås Skistad komme inn, da måtte gi noen sekunder da, på slutten. Vi skal få høre litt da, fra vinneren som stavfester sin VM-posisjon i forhold til skiathlon, Lone Johansen. Lone, den satt vel ganske greit, den der? Ja, det var godt. Det var revansj fra i går, for det gikk ikke så bra, så det var veldig godt å vinne i dag. Fortell litt om hvordan du opplevde dette rennet. Nei, jeg slet litt på klassisken, for jeg hadde litt dårlig feste, og så havnet jeg litt langt frem på. Men jeg fikk staka meg frem, så jeg var først inn til skybytte, og så mistet jeg staven ut fra skybytte, så det var litt stress. Og så måtte jeg gå inn hjem mot bakken, og så hang jeg veldig fint med helt til andre gangen opp bakken i stadion, da datt jeg med Annei, men så fikk jeg til å gå meg frem igjen, og så gikk jeg forbi ned på flata her, og så ja, tok jeg den på spurten, det var godt. Hvor mye betyr dette her, rett og slett? Nei, det betyr utrolig mye, for det er denne distansen jeg har mest lyst til å gå i VM, så jeg får håpe jeg får gå nå. Så ja, det betyr utrolig mye. Ja, vi ser hvor mye det betyr for Julie Bjervik Drivenes. Hun har for alvor skrevet seg på kampen om en billett til junior-VM, og vi har selvfølgelig tatt en prat med henne. Julie, fantastisk skiathlon her i dag. Fortell litt om hvordan du opplevde dette løpet. Det var veldig kaos i starten. Det var ekstremt klustet nedover, og det var mye fall. Og jeg synes klassisk-delen ble veldig hard. Det var veldig jobbet i løpet, og det var egentlig bare å henge med. Og som en gang vi fikk bytta sky, så følte jeg at jeg løsnet litt, og jeg bestemte meg bare for å henge i. Så gikk Tiril og Lone i siste bakken, så bare måtte ta et jazz og ta igjen. Så hang jeg veldig bra med, og så fikk jeg veldig god fart inn på oppløpet, og så klarte jeg å ta andreplassen, og det var kjempedeilig. Hvor mye betyr dette her, ja, å få det til virkelig når det gjelder? Nei, det betyr veldig mye. Det er veldig tidlig på sesongen, og jeg trodde egentlig jeg bare fikk et sånn kontofå, sånn ganske greit halvveis løp sånn før jul, og veldig, veldig deilig å se at det funker allerede så tidlig, og hvertfall når det er VM-mønstring, så er det veldig gøy å vise at man henger med, og da legger den kanskje noen kort i forhold til å kunne være med til VM til vinteren, så det betyr veldig mye. Ja, det er VM som er årets store mål, eller? Ja, jeg har ikke tenkt så veldig mye på det som et direkte mål, men jeg har sagt at det har vært gøy å kunne hevde seg, og er jeg i form, så vet jeg at jeg kan ha noe der å gjøre, så det er gøy å kunne være med i kampen om det. Gratulerer med en flott andreplass. Tusen takk. Ja, vi har kommet til veis ende i dagens program. Vi gratulerer gode prestasjoner i mønstringsrennet her på Sjusjøen, og gratulerer ikke minst for billettene som skal deles ut til junior-VM etter hvert. Vi må takke for nå. Vi må også takke alle dere som har fulgt oss i år. Vi ønsker dere en riktig god jul og et godt nyttår. På gjensyn. Programmet presenteres av Scandic og Norsk Tipping.